Vi har fått til merverdianalysen, og så har vi ikke minst fått til en resultatfordeling. Og som vi sa da, så er dere i grunnen ganske langt på vei kommet på spørsmål B. Og så er hvordan man, men så er spørsmålet hvordan man da skal få dette over til resultat og balanse. Og det er klart at sant, for det er jo det det spørres om, du skal sette opp resultat og balanse. Og da kan du jo, det er jo, dere er jo innmari nært å få en del ekstra tilleggspoeng da. For hvis dere ser da i balansen, sant? Bare for å starte opp med selvfølgelighetene som dere kjenner til, så er det jo dere kjenner jo til for eksempel at altså sum eiendeler her da, så kan dere jo i hvert fall fort sette opp at aksjer i D, eller i, hva heter datteren her da? Heter det D? Ja, spiller ingen rolle. Er null. Det vet dere jo, sant? I hvert fall satt med, i hvert fall en begynnelse med balanse. Kan også sette opp her at hva er aksjekapitalen? Hvor stor er den på, når det gjelder på den andre siden? Nei, aksjekapitalen står jo helt først den. Hva vet dere om den? Så vet dere hva summen der skal bli, summen der, sant? Hva vet dere om aksjekapitalen? Det er en av reglene som jeg har sagt til dere, en av grunnreglene. En null. Ja, det var et overraskende forslag. Som en mor, sant? Ja. Da, ja, bra. Da tok du inn ganske kjapt der. Så du får full score likevel, for jeg rakk ikke å reagere på det overraskende svaret ditt. Før du kommer det korrekte. Ja. Ok, da går vi... Da kan vi fort si, og den aksjekapitalen, den var... Hjelp meg litt her da. Den var 4000. Sånn, det bare går til her. Der står det jo mor. Ingen endring i løpet av året heller. 4000. Konsernresultatet. Eller i konsernregnskapet så ender vi opp med noe som heter konsernresultat. Og sant, det kan vi lese direkte ut av denne... resultatfordelingen, nemlig 3348. 3348. Spørsmålet, hvordan fordeles det på minoriteter og majoritet? Jo, det står jo av oppstillingen borte. Til mai, til minoritet. Egentlig så fordeles den her nå med 2708 til majoritet og minoritet med står borte 640. Men så er jo saken den da at du må også trekke ut minus utbytte. På 500, det står det, hvis dere ser noe på den andre oppstillingen, så kan vi jo gjøre en beregning av utbytte hvis vi... Hvordan ser utbytte ut da i konsernet? Hvor mye utbytte skal ut her? Det kan lønne seg å sette opp sånn som det her det også. Og da ser vi at hvis vi ser på 1312, så går det null i utbytte ut fra datter. Det går 500 i utbytte ut fra mor. Og ut av veggene til konsernet, så går det da et utbytte på 500. Og det er de 500 her, slik at til minoritet etter utbytte, majoritet etter utbytte, så går det 2208. Du kan gjerne sette opp på den måten der i sånne to kolonner, og så bare vise at det framkommer på den måten. Hvis det ble utbytte på 100 i datter, hvor mye av det utbyttet har da gått ut av konsernet? Er det ikke vi 60? Da får vi 60, og minoriteten får 40. Da ville 540 gått ut. Det var slik at måten dere tenker på. Det er kun det som går ut av konsernet vi ser på. Det kan lønne seg å sette opp sånn, men her var det enkelt, for her var det null. Da har vi det der. Ja, er det flere? Da har vi kommet et godt stykke på vei. Du har jo skåret 10% på det her, kanskje? Er det andre poster vi lett kan sette opp her? Altså nå prøver vi bare
hvordan dere kan gå fram. Det står en oppskrift, rekkefølge i løsningen. Men bare prøv å ta en til som enkel. Har noe som heter goodwill? Er ikke den enkel å beregne? For hva er den? Altså poenget mitt er at alt det dere nå trenger, det har dere der oppe. Hvor mye goodwill beregner vi i merverdiendelsen? 1340. Er det balansført verdi nå? Minus årets avskrivning på 268. Og da får du et eller annet beløp her. Ok, enda litt nærmere. Du kan på en måte resonere ved å sette opp 1072. Minoriteten, kan vi sette opp det? Nå bare prøver jeg å ta sånne ting suksessivt. Minoriteten, som da, det er jo på den andre siden. Hva var den i henhold til merverdianalysen? 34,40, stemte det? Hvor mye har de fått i tillegg i år da? Ja, 6,40. Det her går jo som bare det. 40-80. Hva kalles det her? Kongruensprinsippet, sant? Det gjelder jo også for minoriteten. Kongruensprinsippet. Endring i egenkapitalen, også for minoriteten, er lik IB pluss fra resultatet. Gjennom årets resultat. Ja, men kjære med. Vi har jo den vi virkelig har kongruensprinsippet for, det er også annen egenkapital. Hvor mye var den ved oppkjøpet? I Mora? Nei, det er vokskapital. Ja, 9,894, ja. Hvor mye har den balla på seg? Der står det, sant? Vi har det her også. 22,08. Etter at vi har tatt ut utbytte, altså redusert for utbytte, da får vi 12,104 eller noe sånt. Nei, 112, nei. 102. Ellers er jo mye av det, vi vet jo hva vi skal få fram her, ellers er korreksjonene ikke så store. Det er klart det blir jo voldsomt omfattende, altså her, det er klart at, altså, jeg vet ikke om vi burde tatt med det her da, for her blir det voldsomt omfattende, jeg har liksom vist kolonne for kolonne da. Det er klart alt dette kunne vært komprimert sammen, men her har dere jo egentlig vist alle korreksjoner som gjøres. Men her må dere lære en måte å gjøre det på selv. Ellers så ser dere at Når det gjelder kostnader, så er det jo at vi må huske på at vi også må korrigere for avskrivning på goodwill. Vi må også korrigere for avskrivning på øvrig avskrivning, på grunn av avskrivning på merverdien på 2000, altså over 10 år. Også må vi korrigere for den gevinsten knyttet til interngevinsten på 300, og det interne salget på, nå tok vi dessverre vekk det da, det interne salget på varene på 4000 og 3000. Alt det her kommer jo egentlig klart fram her oppe da, men det er også forklart steg for steg her nede. Dere må lære en måte å gjøre det på selv. De fleste får til dette, altså det. Ellers når det gjelder balansen, så er det vel det egentlig korreksjoner som gjøres ellers. Det er jo på
både varelagre. Diverse omgivningsmidler må vel korrigeres for de 300 som vi nevnte. Varige driftsmidler må jo plusses på 2000 minus avskrivning på 200. Og ellers er det vel lite korreksjoner som må gjøres der. Her er det relativt lite korreksjoner, annet på USAs skattegjeld må det korrigeres for. Og ellers er det jo, dere ser jo at det er en god del poster her hvor det ikke er korreksjoner i hele tatt. Hvor postene kun er sum, mor pluss datter. Det gjelder jo for eksempel langsiktig gjeld og betalbar skatt, der er jo ingen korreksjoner i konsernet. Skal vi gå tilbake til den interne gevinsten? Men også en for å egentlig forklare også korreksjonene som er gjort der. Altså i 2000, var det 2011 vi snakket om, tror jeg, så hadde vi en intern gevinst som så sånn ut. Var ikke der datter som kjøpte for 3000 og solgte til mor for 4000. Sant, en gevinst på 1000. Og så var det snakk om at 30% av disse varene var igjen i konsernet. Hvis vi nå dropper 100%, vi kun tar 30%, så vil, for at den 70% er uproblematisk, for den er jo solgt ut, så den er ikke noe problem. Altså, for 70% som er solgt ut, så er jo gevinsten i konsernet lik den gevinsten som er ført i mor på de 70%. Men hvis vi nå tar de 30%, så er det egentlig kjøpt varer for 900 som er solgt videre for 1200. Hva er gevinsten for disse varene her for konsernet? Den er helt korrekt, den er null. Så det vi må eliminere for her, vi vet at her må vi, det resultatet her, det har vi korrigert for i resultatfordelingen. Her står det gevinst eller bruttofortjeneste i datter. Den er 300. Og så har vi eliminert den gevinsten på 300, slik at konsernresultatet er null. Konsernresultatet er null. Hvor mye står som omsetning for denne varen, eller totalt for disse varene? Altså, og da hvis vi her bruker kjøp for 3000 og solg for 4000, så må vi eliminere, så er det egentlig, hvor mye har egentlig salget vært på disse varene totalt for konsernet? Ja, vi må eliminere det interne salget, så egentlig må varekostnaden i mor ned med 4000, og salget i datter ned med 4000. Det er også en eliminering som må gjøres, og som er gjort i oppstillingen her fremme, eller her i den regnearkoppstillingen, i posteringen her. Så den må også gjøres i tillegg til å eliminere dem 300, for den interne omsetning som ikke er omsetning for konsernet. Hvis vi nå går ett år senere, ja, datteren har en gevinst på 1000. I sitt regnskap. Mm. Men konsernet har jo fortsatt ikke tjent de 1000, bare tjent 700 av dem. Det er det ene. Og det andre, skal vi ta den bokføringen av det salget i datter? Jeg tror det, altså vi tar datter. I datter så har datter fra før et varelager kjøpt for 3000. Sant? Så selger den det varelagret
for 4000, og så må du da ta varekostnad, og slik at de 3000 tenker vi oss nå står fra før, for de kjøpte den fra før. Salget gjør at du får et salg på 4000, en fordring her, altså kundefordring mot mor på 4000, så motpost til den der, så motpost til den, og så må du jo da tømme varelageret ditt og føre varekostnaden på den måten her. I mor så har følgende skjedd, kan vi tenke oss. Mor har kjøpt vara for 4000. Ok. Mor har solgt mye av den varen har solgt. Nå tenker vi oss at mor har solgt utenfor tjeneste, bare for å gjøre det enkelt. Mor har videre solgt varene utenfor tjeneste. Det vil si 70% av varene som de kjøpte for 4000 har de solgt videre til hvilken verdi? 7 ganger 4 2800. Og det oppstår da en kundefordring mot en ekstern kunde på 2800, og så må du da kostnadsføre det salget her på 2800. Og da ser du at de har fortsatt et varelager igjen på 1200. Enig? Altså, varelagerverdi for dem er 1200. De varene for konsernet, altså no, dette er noe det som er ført i selskapsregnskapet til de to selskapene. Det vi gjør i konsernet nå, hvor mye, sant, det er verdien. Hvor mye er den verdien på den varen der? Hva har de kjøpt for sitt fra konsern? Synspunkt. 900. Så vi vet at det her må vi korrigere på 300 på 900 i konsernregnskapet. Den varen må ned med 300. Og i konsernregnskapet, altså den posteringen skjer jo ikke i morselskapet, men vi bare tar den der. Det skjer jo egentlig i konsernregnskapet, men ikke i regnskapet til mor. Og så vil også da varekostnaden som motposter den der, det skal varelagre, så vil varekostnaden gå opp med 300. Det blir 300. Men se noe annet som skjer her også. Og det er at vi har en internt salg her. For det salget her, altså som har sin tilsvarende i varekost eller varelager i mor, den er jo også intern. Så egentlig så er varekjøpet, altså i grunn skulle jeg tatt i stedet for, ja, jeg falt mot varelager, kunne også vært ført varekjøp da, det avhengig av hvordan du fører. Men dette er jo også et rent intern salg som vi må ta ut. For det gjør jo egentlig at varekostnaden til mor er 4000 for høy, og salget til datter er 4000 for lavt, for at det er rent internt. Dette har ingen resultateffekt, og det er ingen stor sak om dere glemmer å gjøre det når dere skal sette opp resultatregnskapet, men det skal egentlig også elimineres, for det er internt. Så det er på en måte det salget, og egentlig kan jeg si her nå, hvis det her var på bare kjøp i stedet, da, litt avhengig av hvordan de bokfører det her, så skulle det også tilsvarende bort da. Så det er en overvurdering for konsernet, så har det ikke funnet sted det varesalget her på 4000, og det heller ikke funnet sted egentlig varekjøp i mor da på 4000. Derfor er vi eliminerer dem, og det ser du da innmari klart i denne posteringen på sjøve regnearket,
Og det framkommer også her ved at det, hvis du ser på driftsinntekter på 7 og 6 og 7, forklaringen der, så har de på en måte redusert gjennom intern salg med 4000 begge plasser. Både på varekostnad. Nå er ikke varekostnaden separert her da, for seg selv. Den er slått sammen med andre driftskostnader. Kanskje litt dumt da, men sånn er det. Men hvis vi nå går videre til neste år, altså dette var i fjor, sant? Da holdt vi tilbake en gevinst på 300. Og året etterpå, så realiseres jo disse varene der. Da går den gevinsten ut. Men året etterpå så oppstår et nytt problem. Altså det var i 2011, og så i 2012 så oppstår det et nytt problem. Det skjer nemlig akkurat det samme, med litt andre tall. Og det må jeg tilbake i oppgave for å se. Skal vi se. For her står det i 2012 selger datter vare til mor for 6000. De varene var kjøpt inn for 4800. Nei, 4000. Og så står det at ved utgangen av året så var 40% av disse varene fortsatt i besittelse i Amor. Hadde ikke solgt dem ut. Bruttofortjenesten. Hva sa du? Ligger hos mor, ja. Selv datter selv til mor for 6000, men mor har jo enda ikke solgt dem ut. Så dette er på en måte 100%, altså datter har kjøpt varer på 4000, solgt til mor, men mor har fortsatt ikke solgt ut 40%. Hvis vi tar 40% da, så vil det si at det er varer her for 2400, som, skal vi se, 4 ganger 4, ja, som fortsatt ikke er, er det en gevinst på 1000 eller noe, skal vi se. Må bare sjekke her gevinsten på 1000. Det er 800 gevinsten. Ja, 2000. Ja, skal vi se. 6 ganger 4. Nei, det er 1600. Altså det er bare for 1600 som fortsatt da ikke er solgt ut. Og de varene vil jo da selges året etterpå igjen, og de selges da for 2400. Altså, men det varer her, av de varene på 4000, kjøpt på 4000, solgt videre til 6000, men varer for 1600, som da året etterpå igjen selges for 2400, de er med en gevinst på, eller resterende gevinst, vil først realiseres året etterpå. Og hvordan håndterer vi dette? Altså vi hadde en gevinst i, som vi holdt igjen i fjor, og så får vi tilsvarende en ny gevinst som er bokført i datter. BFO i datter er, den er 2000. Bokført gevinst i konsern er egentlig bare 60% av det her. 1200. Så det vi må eliminere her, redusere gevinst på 800. Hold tilbake den gevinsten. Det vil si, hva er korrekt, hvis vi ser den transaksjonen der? Her har jo, i 2011, så har mor, tar datter en gevinst, bruttofortjeneste i datter, er her nå på hele partiet var 1000, og, men egentlig bruttofortjeneste i konsernet var jo kun 70% av det her, 700, og da hadde vi en eliminering på
300. Det vil si, altså i 2011 så er det i selskapsregnskapet bokført mer, 300 mer enn det som er korrekt for konsernet. Året etterpå så er det bokført 800 mer enn det som er korrekt for konsernet. Og poenget er at det man gjør her, det er at jeg kan forklare først. Det man gjør i 2012 her da, det er den samme posteringen som i stad, at man må redusere varekjøpet i mor med 6000 og redusere varesalget i datter, som er bokført i datter, med 6000. Men det vi gjør nå i år, det er at de 300 som vi holdt tilbake i fjor, dem kan vi nå inntektsføre, for de er jo solgt ut av konsernet. Altså vi holdt tilbake 300 i 2011, for de var ikke solgt ut av konsernet. Dem forutsetter vi nå er solgt ut av konsernet, slik at nå kan konsernet inntektsføre dem. Er dere med på det? Den inntektsføringen, den skjer i form av at vareforbruket som er bokført hos mor på 1200, det er for konsernet egentlig bare 900, altså 300 mindre. Men da er poenget at den gevinsten der må føres mot annen egenkapital, fordi at vi har allerede resultatført den i fjor. Dette er tungt. Jeg satt og så på det i morges også. Og det er innmatt tung stoff, men det er prøvd forklart her. På B da, interngevinst på 300, som ble eliminert, holdt tilbake i konsernregnskapet i fjor, kan nå frigjøres. Gevinsten ble bokført i DCs regnskap i fjor, og inkludert i bokført egenkapital på 31.12 i fjor. Sett fra konsernstidspunkt er dette 300 for høyt, og debiteringen må gjøres mot annen egenkapital. Inntektsføringen foretas i 2013 i år i konsernregnskapet. Og det må da, fordi at den er allerede bokført i fjor i regnskapet til det, så må debiteringen, korreksjonen, skje mot annen egenkapital, ikke mot en annen balansepost eller noe sånt. Men så har vi jo samme nye problemet i år da, for de 800, og da må vi foreta en vanlig eliminering, slik som vi gjorde i resultatfordelingen lenger opp. Tilbakeføring av gevinst bokført i DCs regnskap i 2012, men som ikke er gevinst for konsernet før i 2013, og da må vi på en måte redusere vareforbruket, øke vareforbruket med det, og redusere varebeholdningen med 800. Fordi at de varene står nå bokført, de varene her, som fortsatt er i behold, de står bokført i regnskapet til mor med 2400. Det som er korrekt for konsernet, det er jo at de kun var kjøpt for 1600 når de gikk inn av veggene her. De har ikke gått ut av veggene enda, men de står bokført hos mor for 2400, korrekte for konsernet 800. Derfor må vi på vanlig måte redusere balansen med 800, varelagret med 800, og så motposten blir 800 i vareforbruk. Altså poenget er at, sånn at, den gevinsten på 300 som vi holdt tilbake i fjor, den kan jo nå inntektsføres da, for nå er på en måte varene solgt ut av konsernet. Men poenget er at den gevinsten, motposten, blir korreksjon mot annen egenkapital, ikke mot en resultatpost. Sånn som det blir her oppe, her borte. Så da må vi føre mot annen egenkapital. Fordi at hvis vi splitter den varepartiet her da, i to deler, altså det var salg, varekost, sant, på 6000 og 4000. Sant, 2000, enig. Hvis vi splitter den i 60% og 40%, så er det 3600 og 2400. Og det her er 2400, og
4 ganger 4, 1600. Dette her blir 1600, blir ikke, nei, hva så? 2000. Hjelp meg. Nei, dette er 1200, og dette er 800. Sant? Du kan si at i regnskapet til datter nå, datter vil si at i regnskapet der så framgår det at de har solgt, har et varesalg på 6000, og varer kjøpt for 4000. Og de vil ha en gevinst på 2000. Men for konsernet så er det bare 60% som er solgt. Så for konsernet så er egentlig det korrekte resultatet, for at de 40% ikke er solgt ut av konsernet enda. Så av de 2000 så har konsernet egentlig bare hatt en gevinst på 1200. De andre 800 må vi holde igjen, fordi at det er ikke realisert ut av konsernet enda. Skjønner jeg? Ja. Sånn, så det er på den måten. Altså, her er det innmari få som gjør dette korrekt eksamen, men hvis dere skal på en måte få med hver poeng, selv om man ikke skjønner det, så er det i hvert fall at når vi frigjør gevinst eller noe som holdt tilbake året før, når det frigjøres i konsernregnskapet, så er motposten annen kapital. Her frigjøres den tilbakeholdte gevinsten fra i fjor ved å redusere vareforbruket neste år. For fordelen da, altså fordelen er at i regnskapet til mor så lå det vare her for 1200, men konsernet vurderte dem bare til 900. Det var det de var kjøpt for. Og da er jo fordelen at når de etterpå disse varene selges, så vil jo den bruttofortjenesten som er bokført i mor være basert på varekostnad på 1200. Det er bokført i regnskapet til mor, mens det korrekte for konsernet er en varekostnad på 900. Og derfor kan vi korrigere vareforbruket året etterpå med 300, og motposten er altså mot annen kapital. Så tilbakeholdt gevinst, når den frigjøres året etterpå, så er motposten annen kapital. Mens årets gevinst, tilbakeholdt gevinst, den bokføres som vist i kolonne C der. Ja, jeg tror vi bare gjør ferdig her andre også. Her står det nedskriving av, altså anta, altså det som skjer her, det er at vi har en, ja, det er ikke så vanskelig, det er kanskje lettere på T-konto enn noe annet. Det er en ren eliminering. Hvis vi tenker oss her at i regnskapet til mor, så har mor en, i balansen, en fordring på datter, på 240. Det står, hvis dere går tilbake, så står det. Tilsvarende så vil datter da ha her i balansen en gjeld til mor på 240. Dette er jo uproblematisk i elimineringen, for vi bare nullstiller begge to. Sant? For dette er en intern fordring mellom mor og datter. Så vi bare setter strek over den og strek over den, for det er jo likt. Vi eliminerer den bort bare. De motregnes og nullstilles. Men så står det her. Antatt fordringer mor har å få datter, i stedet må nedskrives til null. Dette er sammen med at datter ble saksøkt i 2012, og det er ikke mulig å estimere utfallet. På den andre siden er det rimelig at datter neppe vil kunne nedbetale gjelda si. Vis hvilke elimineringer som er nødvendige å gjøre knyttet til nedskrivinga av fordringer som mor har overfor datter i forbindelse med utarbeidelsen av konsernregnskap for 2011. Anta altså at fordringer på 240 er nedskrivet i selskapsregnskapet til mor. Altså det som har skjedd er at mor her har tatt en nedskriving, tap på krav, i resultatregnskapet. Altså dette er det som står fra før. Den. Og så har mor da i tillegg, det står her, antatt mor har nedskrevet i selskapsregnskapet
fordringen med 240, og så tatt det som tap og krav på 240. Men da er poenget, da har du ikke noe å eliminere imot. For da står det jo 0 her. Sant? 0 der, og en gjeld her. Men det kan du ikke gjøre. Du kan ikke nedskrive. Da kan du ikke eliminere lenger. De må stå likt, så den nedskrivningen her, den må tilbakeføres. Sånn at det nå står en fordring som kan elimineres mot den. Har de nedskrevet den, så er det ikke noe å eliminere imot. De må tilbakeføre den nedskrivningen. Slik at det er mulig å eliminere. Det er det som egentlig står her da. Ja, det er en mer utførlig forklaring her enn i det opprinnelige eksamensløsningsforslaget. Det er sånn tekst de har lagt inn selv. Og så tenker vi oss året etterpå i 2012, så faller det dom da. Og datter er dømt til å betale en erstatning som medfører at hele innkapitalen går tapt. Datter er uenig i dommen, anker på stedet, ny sak er beramma. Siden det ikke er grunnlag for å reversere tapsavsetninga i 2012, vis hvilke elimineringer som er nødvendige for å gjøre knyttet til nedskrivningen av fordringer som mor har overfor datter i forbindelse med utarbeidelsen av konsernregnskapet. Og da står det, like med forrige spørsmål, før elimineringen av fordring på datter kan finne sted, så må vi på en måte korrigere opp slik at den fordringen er der før eliminering. Men poenget nå er akkurat som i spørsmål C, at dette er en korreksjon av noe som var gjort i regnskapet til mor i fjor, og da blir motposten når vi skal på en måte grosse opp den fordringen for å kunne motregne, det blir annen kapital. Slik at når vi korrigerer for ting som er gjort i selskapsregnskapet for i fjor, så blir alltid motposten annen kapital. Det er noen grunn til at annen kapital i balansekreditiv system for tap og fordring er at tapsføringen ble bokført i M's regnskap i fjor, og dermed var gått til reduksjon av egenkapitalen på samme dato. Regnskapet i år inneholder ikke spor av tapsføringen. Det er det regnskapet i fjor som gjør. Korreksjonen må derfor føres mot annen egenkapital. Samme reglene som i fjor. Generelt er det sånn at hvis du korrigerer opp føringen som er gjort i selskapsregnskapet for i fjor, så må du bli motposten annen egenkapital. Det er det som er standardregelen, for å si det sånn. Ja, da er vi ferdig med konsern. Da er vi nesten ferdig med tida også. Så, neste gang skal vi ha regnskapsføring av inntekt. Og så skal vi gå igjennom en del standarder, norske regnskapsstandarder. Det er to sånne PowerPoint-presentasjoner. Den blir lagt ut i løpet av morgendagen, så den skal være i hvert fall på plass klokka 3 i morgen, regner jeg med. Og så har jeg også laget en oppgave som heter 11 til. Det er altså en skatteoppgave da, til neste gang, for nå skal vi begynne å hente fram skatten igjen, for å begynne å repetere litt. Den blir også lagt inn i forelesningsplanen, at det står hva vi skal gjennomgå, men nå får dere den på papir også. Som sagt, så får dere den, og så får dere da to PowerPoint-presentasjoner innen klokka 3 i morgen. Håper jeg. Ja, da så skal jeg som sagt gå gjennom det. Vi skal ta et raid gjennom alle regnskapsstandardene til slutt. Ok, takk for i dag.